er i lovsang på UL. Det er sommer. Få høre hvor mye dere setter pris på det. Woo! Yes! Jeg heter Thor, kommer fra Loddefjord. Ja. Og jeg er prest. Og jeg synes, som jeg sa, at det er litt skummelt. Og samtidig fantastisk å få være her på UL. Og å få snakke om et tema som Jesus gang på gang på gang sa, nemlig «Følg meg». Eller «Følg han». Og jeg har lyst til å begynne det med å introdusere en vakker ting og en viktig ting. Og vi må selvfølgelig begynne med den vakre tingen. For en fransk mann som het Muretus, han levde for 500 år siden, og var berømt og anerkjent. Vi ser om vi får opp et bilde av han. Berømt og anerkjent, men måtte for en periode leve som flyktning. Og han ble syk, og så kom han til noen leger utkledd som en veldig fattig tigger. Og disse doktorene, de begynte å diskutere saken på latin. Og tenkte liksom at, nei, da skjønner han ikke hva vi sier. Så de sa sikkert noe sånn som, Det var ikke så veldig god latin, men det de sa i hvert fall, det kunne heller høres ut kanskje afrikansk eller noe sånt. Men det de sa, det var, la oss gjøre et eksperiment med denne verdiløse skapningen. Han er det sikkert ingen som bryr seg om. Og de må ha fått bra bakoversveis når Muretus, denne fattige tiggerskikkelsen, på latin svarer de, sier dere verdiløs til den som Jesus har gått i døden for. Men! For en retur! Og tenk at det er det vi kristne tror. At den verdien Gud har satt på det enkelte mennesket er sitt eget liv. Du er en Jesus ville gi sitt liv for. Det er vakkert. Det er sterkt. Vi er tydeligvis viktig for Gud. Så viktig at Jesus, han sier det på denne voldsomme måten her, at det dere gjorde mot en av disse mine minste søsken, det har dere gjort mot meg. Altså så mye betyr det enkelte menneske for Jesus, at det som blir gjort mot deg, oppleves for han som om det blir gjort mot han selv. Og dette vakre her da, det har jeg ikke lyst til at skal være en sånn her klisjé da. For jeg er litt lei av liksom sånne her tomme ord som på en måte at du er helt perfekt, eller du er helt feilfri. Sånne tomme klisjéer, det er ikke dette vakre her da. Hvis noen hadde sagt til meg, Thor, du er helt perfekt, så hadde jeg skjønt at den personen ikke kjenner meg. Hvis Julie, min kjæreste, hadde sagt, Thor, du er helt perfekt, så hadde jeg visst at enten så løg hun, for hun vet at jeg kan slippe lydløse promper i bilen, og håper at det ikke lukter. Kanskje det er noe som kjenner seg igjen i det. Og så mye mer og verre ting enn det da. Så enten så er det visst at hun løg, eller så er det blitt litt bekymret for at hun var så forelsket at hun ikke så hvem jeg virkelig var da. Sånne tomme utsagn som at du er helt perfekt, det stemmer ikke. Men det som stemmer, det er at Gud har satt en ufattelig høy verdi på deg. Det som er sant, det er at Gud elsker deg. Og det er ikke fordi at du er verdens beste versjon av deg selv, eller fordi at du kan få til alt det du vil, men det er fordi at han gjør det. Og det, venner, det er vakkert. Hvis vi lar det gå inn på oss, så vil det prege måten vi ser oss selv på, vår selvrespekt og vårt selvbilde. Ingen skal få lov til å behandle meg som trash. Jeg er en Gud har satt en vanvittig verdi på. Og så vil det også prege måten vi ser, møter og behandler andre mennesker. Sier dere verdiløs til en som Jesus har gått i døden for? Nei, vi gjør ikke det. Eller gjør vi det?
Nei, i så fall så skal vi slutte med det. Den viktige tingen kan sies på denne måten. Og jeg tror jeg vil introdusere den viktige tingen med en fortelling. For en ungdomsleder, han fortalte meg at han hadde vært på en konfirmantleir, og så hadde han talt om det mest sentrale i den kristne troen. Han hadde liksom stilt seg foran talestolen, og så hadde han sagt at Gud ønsker fellesskap med oss mennesker. Men at vi med det gale vi har gjort med våre synder, trenger nåde og tilgivelse. Og det får vi med det som Jesus gjorde for oss. Hvis vi velger det. Og så hadde han følt liksom at konfirmantene var så med på det som han fortalte. Det var en sånn underlig ro over dem. Så han fortsetter. Og Gud han ønsker fellesskap med oss, og at vi skal få det evige liv. Men han tvinger ingen til det. Og på første raden så sitter det en jente med klistrede øyne på det som han sier. Og han føler på en måte at han har så inn til hun da. Og fortsetter. Og det ser ut til at valget om å ha med Gud å gjøre, må tas i dette livet. Og det er akkurat en sånn enorm resonans i ansiktet hennes. Ja, hallo, jeg vil jo ikke gå tapt for Gud. Da, hallo, jeg vil jo ikke. Nei, nei, nei. Og så slutter han talen, og liksom håper og tror at dette har fått folk til å tenke. Dette, nå tror jeg at det har skjedd noe stort og spesielt der. Og så går det bare noen få minutter etter den samlingen. For nettopp denne jenten kommer opp til han og spør veldig alvorlig, liksom, kan vi ta en samtale sammen? Jeg har noe jeg er nødt til å spørre deg om. Og så tenker han, fantastisk! Nå får du helt sikkert begynne å snakke om troen og det å vandre med Gud og sånne ting. Så han sier, halleluja! Og så går han til siden. Og så sier hun, kan jeg være så snill å få passordet til Wifi igjen? Please! Det er ikke alltid så lett å vise eller å få inn viktigheten av den kristne troen. Men hvis jeg skal prøve å si det i tre setninger, så vil jeg si det på denne måten her. At Gud, han ønsker at alle mennesker skal få det evige liv. Gud tvinger ingen til å få det evige liv. Og det ser ut til at valget om fellesskap med Gud og det evige liv tas i dette livet. Så enkelt kan det sies. Og hvis man tror at det er sant, så får det, hvis jeg skal være ærlig, da, stor betydning for våre liv. Det blir å si oss noe om hva som er viktig. Vi er kort i forhold til et evighetsperspektiv, og skulle derfor med god grunn ønske å bruke tiden vår på en god måte. Både med å glede oss over livet. Sant? Livet er jo en gave fra Gud og våre foreldre, men også med å bringe Guds rike på jord. Altså med å dele tro, gi håp, bringe lys, vise kjærlighet, dempe urettferdighet, bekjempe ondskap. Rett og slett gjøre verden til et bedre sted enn det var før vi kom, og å introdusere mennesker for Gud. For kan man holde dette hemmelig eller privat om man tror at det er sant? Jeg er veldig fan av at liksom, troen skal være personlig. Noe som vi har et personlig forhold til. Ikke noe som er langt borte der liksom, men noe som er nært her. Og så skal ikke vi tråkke troen på andre, eller tvinge den på dem, men når man har fått del i noe som man opplever som stort, vakkert, viktig, så ligger det i den menneskelige naturen at vi ønsker å dele den begeistringen eller de nyhetene da, til andre. Og dette må jo absolutt kunne sies å være i den kategorien. For om vi tror at Jesus ga sitt liv for deg, og at det er verdien han setter på deg, og at Gud ønsker fellesskap med oss, og at vi skal få det evige liv, og at det valget må tas i dette livet, så er det jo vanvittig stort.
Man kan liksom ikke være care i forhold til deg. Jeg vet ikke helt om jeg driver meg over det. For det forandrer jo alt. C.S. Lewis, han sier det på denne måten her, at hvis kristendommen ikke er sann, så er den ikke viktig. Men hvis den er sann, så er ingenting viktigere. Og hvis du er her inne, og du ikke tror, så forstår jeg veldig godt at dette forandrer ingenting for deg. Men jeg vil tro at du kunne ønske at det var sant. At du kunne ønske at universets skaper satt en sann verdi på deg. Og ønsket fellesskap med deg. Og at det evige liv var tilgjengelig for alle som ba om det. Til deg så har jeg lyst til å si, det er fantastisk at du er på UL. Dette er jo virkelig det perfekte stedet for å finne ut om du tror det er sant, og vil ha del i det. Så kanskje vi gir en klapp til alle, vi gir en liten klapp til alle med prioriteringen med å være på UL. Ja. Det er en kjempeprioritering. Og med denne introduksjonen her da, eller denne bakgrunnen, så skjønner vi egentlig lett at disiplene ville følge Jesus. De hadde fått en berøring av han. De forsto at det var sant. Og budskapet var for stort, vakkert og viktig til at de kunne fortsette med sitt gamle liv. Paulus, han sier det så motiverende og fint som dette her i Filipperne 3. Men det som før var en vinning for meg, det regner jeg nå for Kristi skyld som tap. Ja, jeg regner alt som tap. Fordi det å kjenne Kristus Jesus, min Herre, er så mye mer verdt. For hans skyld har jeg tapt alt. Og alt jeg har tapt, regner jeg som verdiløs skrap. Bare jeg kan vinne Kristus. Og like tydelig i Galaterne 2. Jeg er korsfestet med Kristus. Kanskje det kan oversettes litt enkelt sagt med at jeg følger Kristus, eller jeg står sammen med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Det livet jeg nå lever som menneske av kjøtt og blod, det lever jeg i troen på Guds sønn, som elsket meg og ga seg selv for meg. Det siste verset her er virkelig verdt å lære seg utenat. For det er jo, som jeg sa innledningsvis, en setning som Jesus gang på gang på gang sier. Kanskje 20 ganger i evangeliene. Og det er, følg meg. Hva var det? Følg meg! Hæ, en gang til? Følg meg! Følg meg, ja. Hva innebærer så det? Det er nok mange ting, men jeg har tenkt på 3 ting da. Som man kan si ganske kort. Jeg tror at Jesus for det første tenker at vi skal leve nært til han. Møte mennesker som han. Og prioritere å bringe Guds rike på jord til liten og stor der som du bor. Ja, det er fine! Og hva betyr det? Jo, dele tro. Gi håp. Bringe lys. Vise kjærlighet. Dempe urettferdighet. Bekjempe ondskap, gjøre verden til et bedre sted, og faktisk være med å introdusere mennesker for Gud. Og derfor har jeg lyst til å gi 4, jeg kan det for 4 hotte tips da, for å følge Jesus i hverdagen. Her kommer det. Det første er å be daglig. Ha en daglig stund der du søker Gud, snakker til Gud. Da. Om det er på morgenen, eller på kveld, eller ettermiddag, det spiller ikke så stor rolle. Men la det være en vane at du en gang om dagen prater med Gud. Der du kan fortelle hva som har skjedd siden forrige gang du hadde bønnestund, altså i går, takke for gode ting, be for mennesker som du har møtt. Og der du kan legge det neste døgnet i Guds hender. Fortelle hva som ligger foran, og tenke igjennom hvordan du ønsker å møte det. Det andre er å være del av et kristent fellesskap. Det er godt å stå sammen med andre. Der man gi hverandre og motivere hverandre til videre kristen vandring, og kan være der for hverandre og trøste hverandre når livet eller den kristne vandringen blir vanskelig. Det er mye lettere å bevare troen og vokse i den om man står sammen med andre enn om man er alene. Så derfor så kommer det noe veldig voldsomt der, selv om det skulle være så vanskelig som dette å komme seg til kirken,
Ja, der er det utfordrende å komme seg til kirken. Så vil jeg si, prioriter det. Yes! Det tredje er å sette ord på din tro. Det er en stor velsignelse for en selv å være så viktig når vi deler troen. Det å sette ord på, og beskrive, svare på spørsmål som hva betyr Gud for meg? Hvorfor er jeg kristen? Og hvorfor bør andre ta del i troen? Det å personlig ha noen ord på det, er kjempebra for en selv. Og det er så fint når man deler troen, eller blir spurt om sånne ting. Og det fjerde og siste som jeg tenkte på det, var å gjøre noe for andre. Om det er å tjene i kirken din, eller å være engasjert lokalt, eller å opptre et barn, eller være en flott storebror. Det finner du ut av. Men det største, venner, som vi kan gjøre i livet, det er å sette gode spor i andre mennesker sitt liv. Og det er jo Jesus historiens beste forbilde på. Og når han inviterer oss, eller kaller oss til å følge han, så både bekrefter han og utfordrer han. Han bekrefter at du er en som Gud kan bruke, og du er en som Gud ønsker å bruke. Du er sett og elsket. Og så utfordrer han oss, som vi hørte innledningsvis her i dag, oss til å følge han, til å vende om, bli mer og mer lik Jesus, bære frukt, gjøre godt, følge Guds vilje, utbre Guds rike. Det er vi utfordret på. Vi ser det når Jesus møter mennesker, både bekreftet og utfordret. Et eksempel på det er Simon Peter. Jesus har stått i båten hans, har fått låne båten til Simon Peter. Og så har folk stått på land og hørt på. Og på en måte, kanskje det er som en takk til Peter, så sier Jesus at du, Peter, du kan få lov til å dra ut, og så kan du få kaste garnet, og så kan du se hva som skjer. Og Peter gjør det, og får en fiskefangst så stor som han aldri tidligere i sitt liv har opplevd. Og hans reaksjon da, er å kaste seg ned for Jesus sine føtter, og så sier han, Herre, gå ifra meg. Jeg er ikke verdig til å ha med deg å gjøre. Jeg er en syndig mann. Og vi kan jo skjønne Peters reaksjon. Hvem er jeg, eller hvem er vi, til å ha med den store Gud å gjøre? Om han er kommet for de perfekte, så kan han ikke ha med meg å gjøre. Men Jesus er jo ikke kommet for de perfekte. Han er jo kommet for mennesker som meg og deg. Og han svarer Peter, vær ikke redd. Som i, det er deg jeg er kommet for. Det er deg jeg vil ha med å gjøre. Du er viktig for meg. Det er bekreftelsen. Peter føler seg sett og ønsket. Og så sier Jesus til ham, følg meg. Og Peter, med sin bror, forlater alt og starter å følge Jesus. Og Jesus sier, fra nå av skal du være en menneskefisker. Et nytt liv. En ny prioritet, en ny retning i etterfølelsen av Jesus. Peter er i Guds plan. Og tenk det, å få lov til å være i Guds plan. Det tror jeg at du er. Og la oss tenke stort om det. Du er i Guds plan. Det fortelles, og dette er den beste historien jeg har hørt det siste året. Det fortelles at en dame jobbet på et fyrtårn. Og hver kveld så helte hun olje på den store lampen for at lyset skulle skinne utover. Om morgenen så gikk hun for å se om noe hadde skjedd. Men det var aldri noe å se. Og etter måneder med det, så begynte hun å tvile. Har det egentlig noe å si at jeg gjør denne jobben? Hva er det egentlig godt for? Det betyr jo ingenting. Så hun bestemmer seg for at neste kveld, så skal hun ikke helle på. Og hun går og legger seg og tenker, det betyr jo ingenting uansett. Men når hun så våkner neste dag,
så blir hun skrekkslagen når hun ser ut vinduet. Denne natten har flere båter kjørt på skjær, og det flyter en rekke gjenstander rundt omkring i havet. Sjokkert så sier hun, det jeg gjorde betydde visst mye mer enn jeg ante. Og poenget med historien det er at vi ikke alltid ser betydningen og viktigheten av livet vårt. Og hva det betyr for menneskene rundt oss. Men livet ditt og tiden din er viktig. Vi er her kort. Så vi skal bruke livet vårt godt, både med å glede oss over det, være takknemlig for livet vårt. Livet er en gave, vi skal ha det fantastisk gøy de neste dagene her. Men også med å ta misjonsbefalingen til Jesus på alvor. At vi skal, så er det siste han sier til sine etterfølgere, gå ut og gjør alle folkeslag til disipler. Døp de til Faderens og Sønns og den hellige ånds navn. Og lær de holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende. Eller litt kortere, som vi sa inne på farmen. Ja. Og gå all in. Ok? Lykke til. Heia, heia. Amen. Amen. Følg Jesus. Følg Jesus. Amen. Nå er jeg faktisk stolt som utfordrer å komme. Venner, dette er livet jeg har. Jeg tror at evigheten sammen med Gud blir fantastisk. For en herlighet som ligger foran. Men mens jeg er her, så har jeg lyst til å bringe himmel på jord. Jeg har lyst til å sette gode spor. Jeg har lyst til å bekjempe ondskap, dempe urettferdighet, vise kjærlighet, bringe lys, dele troen, leve nær til Jesus. Er dere med meg på det? Ja! Ja! Og før vi da går over til invitasjon til relasjon, så har jeg lyst til å slutte med noe som er skrevet av en jente som heter Brooke Bronkowski fra USA. Hun døde som 14-åring etter å ha vært på kino i en trafikkulykke. Og selv om hun bare var 14 år, så kom det 1500 mennesker i begravelsen hennes. Hun hadde levd et kort liv, men hun hadde allerede betydd mye for veldig mange. Og tre av hennes klassevenninner leste det som jeg nå har lyst til å lese for dere. Og det hadde Brooke skrevet når hun var 12 år gammel. Og det var ord som hun tenkte at hun skulle ha over sitt liv. Og hun kalte det «Siden jeg har livet foran meg». Jeg vil leve mitt liv maksimalt. Jeg vil være lykkelig. Jeg vil løfte haken. Jeg vil være gladere enn jeg noen gang har vært. Jeg vil være god mot andre. Jeg vil være avslappet. Jeg vil fortelle andre om Jesus. Jeg vil reise ut på eventyr og forandre verden. Jeg vil være modig og ikke være en annen enn den jeg egentlig er. Jeg vil ikke ha noen problemer, men i stedet hjelpe andre med deres problemer. Jeg skal nemlig bli et menneske som skaper historie i ung alder. Jeg kommer nok til å ha gode og dårlige øyeblikk, men jeg vil feie bort de dårlige og bare huske de gode. Jeg vil være en av de som har et oppdrag, en fantastisk plan, en plan som forandrer verden, og ingenting skal holde meg tilbake. Jeg skal være et eksempel for andre. Jeg skal be om ledelse fra Gud i livets valg. Jeg har livet mitt foran meg. Kanskje dette kan være ord over vårt liv. Du har evner, du har energi, du har tid, og du har Gud. La oss legge vårt liv i hans hender og følge han. Og la oss alle sammen lukke øynene våre. Og så går vi over til invitasjon til relasjon. Og noen her inne som ikke tidligere har tatt et standpunkt på at de ønsker
å være kristen, kjenner kanskje på at dette er noe som jeg har lyst til å ha del i. Jeg ønsker å tilhøre Jesus, tro på han og følge han. Og nå har jeg lyst til å invitere deg som kjenner på det, til nettopp å si ja til det. Jeg vil be deg om å løfte hånden din, og så skal vi be en bønn sammen, der vi sier ja til det å bli kristen. Og hvis du er inne, og du allerede er kristen, så skal du ikke ta opp hånden din. Men du kan være med og be den bønnen sammen med de som løfter opp hånden. Så alle øynene igjen, er du her, og du tenker at dette er dagen jeg har lyst til å bli kristen. Så rekk opp din hånd på tre. 1, 2, 3. Da er det ingen som har rekket opp sin hånd til det. Og til deg som er her, og som ikke har tatt det valget, så vil jeg igjen bare gjenta og si at det er fantastisk at du er her. Det er tidlig å ta et så stort valg, det er første dag på UL. Men tusen takk for at du er her. Og da kan vi igjen lukke øynene våre, og så har jeg lyst til å utfordre mine brødre og søstre her inne, til å fornye ønsket om å følge Jesus. Gjerne du som opplever å ha vært litt borte fra Gud, eller som nå kjenner at du bare på nytt har lyst til å bekrefte at du vil ha ditt liv være ledet av Jesus, at han er Herre. Med øynene igjen, så rekker du som tenker det opp hånd på tre. 1, 2, 3. Nydelig. For noen av oss, så vi kan bare holde hånden oppe da. For noen av oss er det godt det å bli påminnet etterfølelsen og leve nær til Jesus. Møte mennesker sånn, og prioritere å bringe Guds rike på jord. La oss da sammen be denne bønnen her. Og gjenta etter meg, kjære Jesus, takk at jeg får tilhøre deg. Takk at du med våkner i morgen, så er du med meg. Om jeg ikke våkner i morgen, så er jeg med deg. Jeg gir mitt liv i dine hender. Led meg i etterfølelsen av deg. Hjelp meg å dele troen og leve nær til deg. Fyll meg med din ånd og kjærlighet i møte med mennesker. Styrk meg i å bringe ditt rike og din godhet der jeg er. Amen. Og da kan vi alle sammen reise oss. Og så har jeg lyst til å slutte tal med en velsignelse. Den godnattavelsignelsen som vi hadde inne på farmen. Herren velsigne deg og bevare deg fra alt ondt og føre deg til det evige liv. Må Jesu nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds fellesskap være med deg. I Jesus så er du trygg, du er elsket og du er viktig. Og til alle dere som rekte opp hånden, eller ikke gjorde det, gå gjerne til en forbeder her nede. Snakk med en venn, prat med en leder, så står vi sammen i denne etterfølelsen. Guds fred.